Hallo YouTube, og velkommen til en splitter ny serie her på min kanal. Dette er Planet Coaster, som dere sikkert kan se. Jeg skal starte en ny park. Jeg har testet litt på beta-versjonen av dette spillet her, og da virket det helt awesome. Så jeg måtte kjøpe meg dette spillet her også, rett og slett. Det er dritmorsomt spill, dritmorsomt. Så jeg skal gå i challenge mode. Og det er basically at du skal sette opp en park med økonomi, og du må ansette folk, og ja, det er liksom det som jeg synes er best. Sandbox mode er liksom, da kan du bygge alt du vil, og bare at du ikke har penger, og du trenger egentlig ikke park management, som er en del av spillet. Så jeg vil heller gå i challenge. Karrieremodus er sånn at du skal fullføre parker som allerede er startet på, og det er jo litt teit. Ok, så nå er vi da inne på Planet Coaster. Litt sånn rare kontroller, litt sånn rart å bli vant med dem. Men det her er i hvert fall Select, Escape, Kansellerer, Panderkamera. Ok, så jeg kan gjøre sånn nå, ja. Ok, så i hvert fall her har vi da inngangen. Jeg tror vi kan pynte litt på inngangen og sånn senere. Lage noe heftige greier her, men det skal vi ikke ta oss råd til nå i starten, for vi har penger nederst her, sånn, og vi har ikke veldig mye penger i starten, så det vi må fokusere på nå egentlig er å få opp en ride, tenker jeg, som da er en karusell, og jeg tenker å ha litt sånn temapark, der hvor jeg har litt forskjellige temaer da, ikke bare ett tema eller noe sånt, jeg skal ha så mange som mulig. Men i hvert fall, vi må få lagd en vei inn her. Vi kan ikke starte en karusell på utsida, liksom. Skal jeg gå for de der? De er litt sånn rare. Hvem skal vi gå for? Den likte jeg, den var litt sånn lys. Nå er ikke jeg noe ekspert på dette her, men også skal jeg få det her rett. Ok. Dette er litt sånn pirkearbeid, da. Alt kan jo ikke være helt perfekt. Men hvis vi starter der, da. Så får vi også lagt inn en ride her, sånn. Men hvem av dem skal vi gå for? Den er litt dyr. Hvem er den dyreste? Det tror jeg er den. Insanity. Skal vi gå for oss den med en gang? Den vil sikkert bli ganske populær, vil jeg anta. Siden vi har bare en ride, så kanskje vi skal gå for noe sånn litt sick. Denne her, sånn, er jo ganske sick. Det ser man jo selv. Ok, så måten det her fungerer på nå er at vi må plassere en inngang, og den vil jeg ha så nærme som mulig, sånn at de slipper å gå så veldig langt. Cirka på midten på andre siden her, da. Blir vel det beste å ha inngangen, vil jeg tro. Sånn. Og så exit. Den bør være så kort som mulig, så folk kommer seg ut. Så, ja, hvorfor ikke bare ha den cirka der? Vi må også få laget en Q-path, som vi har nedi her. Hvem skal vi bruke i køen, da? Jeg likte det her. Jeg likte det her. Og så vil jeg ha køen litt lang, faktisk. Litt kjedelig hvis køen blir for kort. Men det skal liksom, her skal få, eller folk skal liksom få lov til å stå litt i kø her. Ok, ja, den kommer litt på utsiden da. Det er jo litt teit. Ja. Vi kan jo åpne den her. Nå glemte jeg hva du het. Insanity er den heter. Og så her er det noe litt annet da. Ride type står det jo her. Her sånn skal vi se liksom statusen på riden. Nå er den new. Den kan bli old, og den kan bli, ja, den blir liksom litt sånn forskjellige. Etter hvert så blir den en klassiker, og da begynner den å dra inn penger igjen. Men nå som han er ny, så tar den masse penger. Vi kan også se Q-time, det kan vi selvfølgelig ikke se før Q-en er ganske så full, og får noen analyse ut av det. Her kan vi se hvor mye vi tjente på den forrige måned også. Og vi kan se hvor mange månedlige gjester som går på den. Og hvor mange som har gått på totalt. Og her kan vi se vår første gjest skal nå gå ombord på denne riden. Og her sånn er Q Scenery Rating. Det vil basically si
Hvor pent det ser ut i køen rundt her. Så det vi kan gjøre da er jo egentlig bare å gå på scenery her og så begynne å pynte litt rundt her. For jo høyere scenery rating du har, jo flere vil ta riden din. Så hvis jeg har veldig høy scenery rating, så kommer mange folk til å gå på her. Og sånn er det bare. Og man har også noen filtre. Her har vi DLC items, og det visste jeg ikke. Men her har vi filtre som vi kan sette på, så det er liksom Pirate Team, Planet Coaster, Fairy Tale, Western, Sci-Fi og Festive. Jeg lurer på om vi skal gå for noe sci-fi her nå i starten bare. At du kommer inn i sci-fi rett og slett. Jeg tror det kan bli ganske kult. Og det er masse greier her. Det er masse greier. Så jeg tror jeg skal gå inn og speedbuilde litt nå. Så ses vi snart, folkens. Ok, folkens. Så nå har jeg fått startet på noe her, sånn. Det er ikke akkurat så veldig, veldig gjennomført dette her, sånn. Jeg tenker at speedbuilding og sånn, det er noe jeg kommer til å bruke i denne serien her, altså. Jeg er ikke i nærheten av ferdig med dette her, sånn. Jeg tenker bare at vi må se på litt andre ting her også, fordi mens jeg bygger her så har det jo kommet opp den køen. Det er faktisk, det her har blitt ganske populært, liksom. Så jeg lurer litt på om vi bare skal prøve å expande litt i parken. Jeg vet ikke om vi skal få inn en ny ride helt enda. Vi har også veldig mye park management vi må ta oss av etter hvert. Oi. Park management står jo der nede. Her har vi også park management. Hvorfor har jeg ikke flyttet den? Må den være der nede? Ok, ja, i hvert fall. Her sånn kan vi se på gjestene sitt status. Og her står det, Insanity N is really good value. The queue for Insanity 1 was quite quick. Park entry is free. Det er mange som liker det. I wish there was more rides. Det er 33% som disliker. Og det er bare en ride, så det er veldig forståelig. En veldig dårlig pynta ride, faktisk. I want to go on Insanity 1, er det første som sier. Og vår monthly profit er nå minus 27. Så det er, vi går faktisk i minus på parken. Jeg vet ikke helt hva det kan komme av. Men vi finner nok ut av sånn etter hvert. Vi kommer nok til å gå heftig i pluss, det gjør vi. Så jeg lurer på om jeg bare skal fortsette å bygge her nå. For jeg vet at flere folk vil på Insanity, men de vil også ha flere rides. Men jeg tror jeg skal gjøre ferdig noen greier her. Nå tenkte jeg at jeg har kommet litt lengre her nå, og jeg tenkte å plassere litt sånne romvesen her, som skal være i en slags slåsskamp. Fuck, jeg er litt dårlig på kontrollen i dette spillet her enda. Jeg må lære meg de der hurtigtastene her, det er noe jeg må lære meg, så kommer det til å klikke for meg etter hvert, merker jeg. Den skal være litt sånn under bakken. Går ikke det? Ok, ja, men da får den stå. Han bør få stå bak her og ta litt sånn dekke, tenker jeg. For her skal liksom være, det skal være en slags romfight. Det er det jeg prøver å få til her. Hvem skal de slåss på da? Menneskene, kanskje? Så bare ha mennesker mot aliens, rett og slett. Veldig, måtte jeg på å si, rasistisk mot aliens, men ja, vi får gjøre det sånn.
han ble jo faktisk drept, han er da, stakkar. Menneskene bare eier. Han er veldig god til å skyte, han der. Det kan si det sånn. Ok, så han er på sånn PC-greier, det... Han må vi få inn i køen her. Han må vi få til å få inn i køen. Han driver og tukler med noen PC-greier. Nei, det hadde ikke vært litt så kult å ha han her inne. Vi bygger et rom her inne. Han sitter cirka midt i rommet på en svær PC. Og så har han vegger rundt seg. Det tror jeg vi skal få til. Her har vi også masse rør og sånn. Det kan vi jo dekorere med, føler jeg da. Her inne, kanskje. For det er jo et svært rør her, ser vi. Så hvis vi bare får til å... Så vi legger den... Først og fremst så må vi snu nesa han. Og så tror jeg vi må dytte den litt inntil her. Eller vil det her se veldig urealistisk ut? Nei, vi prøver det. Vi har en sånn her også, ja. Nei, jeg vil gå ut av det her, sånn at jeg kan... Få plassert den her, tenker jeg. Oi, det her blir bare feil. Noe sant? Røret skal bare gå inn her, tenker jeg, og så stopper det der. Har vi noen kule... Her er special effects, se. Det jeg lurer på er, har vi noen sånne dører? Noen sånne romdører? Det savner jeg litt. Shop decorations, flags, misc lights. Skal ikke ha noe lights. Framework, wall decoration. Der er en sånn terminal, ja. Jeg lurer litt på hvor dørene er, ja. Det ser ikke ut som at det er noen dører. Nei vel, da er det tydeligvis ikke det, da. Det hadde vært kult å få til en dør her, tenker jeg, for å liksom få bygd litt mer på dette her. Men jeg tenker at jeg fullfører det her off-cam, fordi at jeg vet ikke helt hvordan denne serien her blir. Jeg vet ikke om dere har lyst til å se mer, så det må dere i så fall kommentere hvis dere vil se mer, eller så gidder jeg ikke å lage mer. Jeg skal prøve å lage episoden litt bedre neste gang. I hvert fall i mellomtiden til neste episode eventuelt, så kommer jeg til å gjøre ferdig dekorasjonen rundt denne riden her, sånn at vi kommer oss videre fra denne riden, og videre inn i parken. Ok, folkens. Men vi kan se før vi avslutter her. Vi ser her nå at 86% på Q-rating, det er ganske bra. Når den kommer på 100%, så har vi maxen, da kommer det dritmange inn i køen. Så har det vært 500 gjester på den. Og det tar cirka 5 minutter i kø. Og det er ikke så ille, synes jeg. 5 minutter i kø, det tåler folk. De burde i hvert fall det. Men vi ses i neste episode, folkens. Tusen takk for at du så på. Vi snakkes. Ha det.